Poenget med å ta et fag at man skal bli veiledet i læringen. Hvis jeg kunne like godt ha bare lært det selv på YouTube, så føles det litt meningsløst. Og jeg har tatt et årsstudium der det sånn, jeg får ingen veiledning. De bare gir pensum, og du bare sier, les den. Uten å si når og ha samsvar med klassene. Det bare, du må lese den i løpet av året. Og det flere pensumbøker, og jeg vet ikke, det burde lest det. Men samtidig så kunne jeg bare kjøpt det og lest det da. Og jeg ønsker å bli veiledet. Det derfor jeg her. Jeg tror jeg hadde, tidlig da jeg underviste, og før jeg tok pedagogisk mappe, så fikk jeg en følelse av at jeg syntes det var vanskelig å nå studentene. Altså jeg har undervist i sosiologi, som et relativt abstrakt fag, og jeg tenkte at jeg følte det her med å jobbe med å nå frem. Og så da jeg tok det kurset i pedagogisk mappe, så fikk jeg på en måte mer, begreper å feste den opplevelsen på. Så da jobbet jeg litt med det der og tenkte, det å jobbe med hva som blir relevant for den som skal motta det faget da. Og jeg synes liksom det var litt sånn nederlagsfølelse når du merker at du ikke når frem, ikke sant? Og føler at hva slags knapper kan du trykke på. Så det var nok utgangspunktet. Og da når jeg jobbet med pedagogiske mapper, så fikk jeg den der sånn at jeg formulerte liksom, hva var det på en måte noe som var veldig viktig for meg. Og det var på en måte å nå frem og finne ut hvor studenten tror jeg brukte et sånt uttrykk. Altså jeg må finne ut hvor de Og det har egentlig fulgt meg veldig liksom med undervisningen. Jeg har jo etter hvert blitt en ganske sånn erfaren underviser fra å være litt sånn, teoretiker som kom og begynte å undervise, til å kjenne på at det her synes jeg det har gitt meg veldig mye, og har undervist veldig forskjellige grupper. Jeg har lang erfaring med jeg har holdt på i 5 år med voksne, eller ansatte i kommunesektoren som tok videreutdanning. Men det har liksom forfulgt meg hele veien da, at jeg må prøve å finne ut hvor det jeg skal undervise, og så har jeg liksom utviklet de fagene jeg har, må liksom forsøke å utvikles i tråd med det. Så det på en måte sånn historien bak det, og nå drar jeg det veldig med meg. Jeg har veldig sånn, tenker mye på hvordan jeg kan forenkle eller gjøre stoffet relevant for studentene. Det kan jo godt være at jeg ikke tenker riktig. Altså, jeg har jo i et av kursene jeg har på Handelshøyskolen, så det 250 studenter. Jeg vet jo ikke helt akkurat nøyaktig hvor alle de i sin forståelse, men jeg har jo begynt å danne meg et bilde etter hvert, og hvordan de jobber når de leverer arbeidskrav, når de stiller spørsmål, de få som gjør det. Og da har jeg merket at det med å forsøke å forenkle faget, tørre å være ganske enkel, tørre å lage faget til en forståelig boks med noen stikkord som jeg håper når dem da. Og når man føler man når frem der, så kan man jo, det var litt sånn jeg tenkte på det som stillasbygging da, for at når du liksom pakker det tett rundt dem, så kan du jo merke at når de tilegner seg, når de begynner å gjøre ting litt til sitt eget, så kan du jo også trekke deg litt lengre fra, ikke sant? Men jeg føler at jeg må veldig nært, og veldig sånn, gjøre ting veldig enkelt, og noen ganger veldig skjematisk. Og det strider jo litt mot, det intuitive i det faget jeg forvalter. Fordi at det veldig komplekst. Det finnes ingen klare svar. Men jeg faktisk nødt til å late som det. Når jeg snakker med studenter som på første semester, så må jeg faktisk late som at det finnes noen klarere svar enn det de gjør. Og det tenker jeg, hvis jeg har forstått det her med å bygge stillas og sånn riktig, så tenker jeg at det har med det å gjøre, at du må komme så nært, det som blir relevant for dem. Og da kan det oppleves veldig forenklet fra det ståstedet jeg har som forsker og fagperson. Men det som jeg synes gevinsten med det, at hvis du når frem,
så kan du jo få noen til å hekte seg på, og som blir nysgjerrige, og da, jeg kan ikke forvente at alle har på de kursene gjør det, men at noen blir nysgjerrige og får lyst til å fordype seg mer i faget. Og da, når de har den interessen vekka, så kan man også gi dem litt mer komplekse bilder, og de kan bli interessert i å klare å håndtere de bildene. Sånn som jeg sa at jeg gjør i starten, så gjør jeg jo den på en måte litt avhengig. Altså du sitter med svaret og skjema, altså bildet på en måte på hva som riktig måte, for eksempel å forstå hvordan organisasjoner fungerer da. Og så det litt den der å frigjøre etter hvert. Jeg vet ikke om jeg svarte helt på det du sa, men det noe med det å helt å være bevisst på at de også skal frigjøres i det der. Jeg husker første gangen jeg tenkte ordet stillasbygging, det var i en samtale med mine pedagogsøster like etter at vi begge var blitt mødre. For det var jo liksom hennes begrep, og det jo det vi gjør med ungene våre. Altså vi støtter, vi gir en liten dytt på veien til at de stadig skal bli mer selvstendige og beherskende. Og det jo det vi gjør når vi driver på å hjelpe noen til å utdanne seg også innen et fag. Det bare det samme på en annen måte. Altså det å bygge et stillas, det å hjelpe til, det jo sånn, hvis noen skal nå opp på øverste hylle, så kan det være å gi dem en krakk for at de skal rekke dit. For å erverve seg noe kunnskap, det kan være å gi et tips, være å gi et råd. Ja. Det jo ikke noe annerledes i læring innenfor universitetssystemet enn det vi gjør når vi lærer opp ungene våre. Så i det hele tatt, så nå når jeg jobber med masterstudenter for eksempel, de har ulike oppgaver, ulike ferdigheter som de skal utvikle. Blant annet hvis de skal lære å skrive en konferansesøknad. Vet du hva, det kan man, hvor mye undervisning trenger de for å lære å skrive en konferansesøknad? Kan du spørre? Altså, for eksempel, du kan si at ja, det jo egentlig et abstrakt. Du kan gå til APA-manualen, og der står det første setning, første to setninger skal være sånn, neste setning skal være sånn. Hvor mye egentlig trenger man å vite om det? Fra oss fagfolk. Men derimot, vi har lagt det opp på en annen måte, hvor vi tenker at en konferanse en happening, en faglig happening. Det masse som skjer på en konferanse. Så vi bruker en god time rett og slett for å snakke om konferanser. Hva de? Hvor de? Hvem kommer? Hva slags møteplasser har du? Hva ligger i de forskjellige møteplassene? Hva de formelle møteplassene? Hva de uformelle møteplassene? Hva kan du gjøre for å få mest igjen for den tiden du der, som kan ha betydning for deg senere på sikt, sant? Så vi skaper en kontekst, og så går vi inn på hvordan skriver du den der bitte lille søknaden om å få presentere noen på en konferanse. Og så skriver studentene det, og så kommer de tilbake neste gang, og så ser vi på dem sammen, litt i lag, men så skal de også gi tilbakemelding til hverandre, slik at jeg blir overflødig. Fordi neste gang de skriver en konferansesøknad, så ikke jeg der. Og kanskje ikke veilederen der heller. Så de må lære selv å kunne tenke kritisk rundt, dette her godt nok, og kunne gi den tilbakemeldingen til en annen, men kan like godt gi tilbakemeldingen til seg selv og se at dette her ikke godt nok. Slik at når studentene våre ferdige, de forstår hva hensikten med den konteksten som den passer i, hva slags dører det åpner for dem, som det mye større, de får mer lyst til å gjøre oppgaven, pluss det at de forhåpentligvis da lærer de ferdighetene de trenger for å vurdere det kritisk, uten at de trenger en fagperson til stede. Og de skal til og med skrive en søknad til en konferanse som de har funnet selv. Og så plutselig har de skjønt at jeg har veldig lyst til å dra til Thailand. Og det en konferanse om det som jeg holder på med i Thailand. Så lysten skal også bli vekket, sånn at det ikke en oppgave de gjør for meg eller for oss, men at det en oppgave som de gjør som kanskje kan bli til noe. Og det har skjedd at flere av våre studenter da, som skrev disse søknadene har sendt dem inn, og har fått da plass på konferansene da, hvor de kunne presentere arbeidet sitt.
Det å trekke seg tilbake igjen kan jeg oppleve som en utfordring. Også litt fordi at jeg selv blir veldig ivrig i andre sin prosess. Jeg synes ofte det er veldig spennende og vet gjerne det riktige, har gjerne det riktige svaret, eller riktige måten å gjøre ting på. Men det er jo noe som man må være profesjonell på og veldig, veldig bevisst på, så det er noe litt sånn flåsatt sagt. Men det er jo litt at jeg opplever at man kan være litt sånn redd for de der skrittene ut i det selvstendige. At de kan føle du svikter deg litt, ikke sant, når du trekker dem tilbake. Så du må, spesielt i masterprosessen, og skrive en masteroppgave, så må du være veldig, veldig forsiktig i de stegene der overfor noen. Andre blir jo veldig lykkelige over at du trekker deg unna og ikke forstyrrer dem. Så man må jo se litt an. Men utfordringen kan være at de vil holde deg veldig fast. På alle ledd i undervisningen, at vi er nødt til å ha tilstrekkelige ressurser for å gjøre jobben vår. Og det må være et samsvar mellom de ressursene vi har til rådighet, og det vi skal levere til studentene. En utfordring her er jo for eksempel at ingen har diskutert i noe særlig grad hvor mange studenter vi har faktisk ressurser til å håndtere, mens man samtidig forventer at vi skal gi mer og mer undervisning til den enkelte student, så er det jo også en grense for hvor mange studenter vi faktisk klarer å følge opp. Og den der ressursdiskusjonen der, den mener jeg ikke, den har man kanskje ikke tatt skikkelig på alvor da.